Ta folkemakt! Folkemakt! Dette programmet kommer til å dreie seg ene og alene om all makt til folket, men hvilken bedre måte å vise dette på enn å vise folket som en homogen, felles masse? Hvordan skal vi gjøre dette? Hva svelger en hyssing? Fester den bak seg eksla til han kommer ut bak. Vasker hyssingen lett og forsiktig, gir den til neste mann. Og så blir man da på en måte en slags sånn felles lenke, lang lenke. Det er det vi har tenkt. Ja. Hvis du vil være med på den lenka, ta kontakt med folkemakt! Ta den når du har den! Folkemakt!